Vi kjører på. Jeg ringer etterpå. Hei. Da må vi opp og sjekke. Så vi kjører aluminium. Ja. Så må vi bruke bare en annen spray til å få fyret. Det må vi. Inn her. Potet inn i løpet. Et eller annet som antenner gassen. Pang ut rett i blinken. Yes. Da skal vi bare bygge en prototype først, ja. En sånn inn etter foran plasserer der, altså. Et lite slutt, ja. Klar. Det er ikke så valgert.